Hallo folkens, og hjertelig velkommen til en ny video her på kanalen. I dag så blir en duo-runde med Sara. Hun skvetter utrolig mye, denne runden er bare superlattis. Og så møter vi på en super god spiller. Altså, det var intenst, det var gøy. Følg med, og før vi begynner, husk å legge en like hvis dere digger Fortnite eller Lloyd og Sara-kanalen. Og ikke glem å bruke koden til Sara Gull i tull i Support a Creator. Skal vi bare kjøre på, eller? Let's go! Jeg går i skur, as always. Yo! Pumpe. Deilig. Og her er det ikke lur. What? Kju, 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 sier hamsteren når jeg er på kjil. Hva sa du? Det er noen på meg. Er det? Det går bra. Han er i bussen. Hvor er han? Han er i skogen. Nokka han. Bra. Å, herregud! Jeg får løp inn i kjønnet, ass. Nei, han kastet masse sånn greier på meg, vet du. Ah. Å, jeg skal... Da blir det næste hendelsen, ass. Jeg skvetter så fælt. Å, der er den. Da. Jeg kan løpe inn i bussen. Jeg går opp på taket. Var det enda... Var det ditt? Hva da? Var det din sånn... Smoke, da? Nei. Hvem var det sin da? Det er noen utenfor, ja. Jeg hører det. Han er rett utenfor her, ved stallen, eller den der... Der er han, foran meg! Token? Good stuff. Var det siste? Han var inne her. Rett foran meg. Ja, jeg er over nå. Nice! Du bare hønter alt som er der, babe. Blå pumpe, vær så god. Takk, takk, vær så god. Prøvde jeg det? Det funket greit, men nei, takk. Oi! Det er noe rett foran meg, ja. Oi! Tok 30-30 skir. Nice. Jeg går opp her i grann. Han er inne i bussen, eller? Ja. Han gikk inn i busken. Wow! Tre kills på deg! Nå er jeg lei av at du gjorde det bedre enn meg. Det var bra spilt, bra spilt. Ok, da medkit der. Jeg har miniskilter altså. Ta minis før det går ut. Og så har jeg Rift tilfellet det skjer noe lurer i nå. Ja, nå hakker jeg. Hvor var det medkit der? Hvor var medkit da? Der. Ok, det var weird ass, den greia her. Det var skikkelig weird. Bare grå våpen, yay! Yay! Jeg tror ikke det er helt ferdig loot der, altså. Nei, ikke det. Du må på vei inn til den, du. To loot, du går. Der er den der! Nei. I bussen. Herregud, så mange solos der, da. Ja! Jeg bare hørte det som faen av bussen. Jeg isegudde alle, ja. Men nå er det. Jeg har ikke hørt noen knocks. Men alle har bare vært eliminatet, liksom. Hele vårt, det her. Nå kommer det flere, nå. Nå kommer det flere. Ja, vi går inn der, kister inn der. De gifte jeg derfra. Vent, jeg må bare ha det der kister. Jeg kan ikke vente. I need this chest, baby. Den rifter fra salt, tror jeg. Vil du ha AK, eller? Epic? Ja, takk. Her oppe. Og minis, da fant jeg minis også, så det er jo nydelig. Ok, da får du... Vær så god. Hvor er IK? Her. Ja, der. Wow. Vi rifter vi også, da. Ja, det kan vi vel, egentlig. Klar? Så vi prøver... Kan være noen i Salty? Paradise, tenkte jeg, liksom. Salty er farlig, ass. Ok.
Ja, vi kan gå for Paradise. For jeg ville tro at det... Oi! Ja, ok. Skal gå fra Løkke. Cowboy. Eller Løkke. For, ja, der er den på taket. Jeg ser. Så vil det handle på Harald Highground? Ja? Ja. Prøver en Lucky Grenade. Tagga den ene. Skylde hans. Han hadde sniper, ja. Ok, back off. Jeg har ikke ressurser, ja. Jeg har. Ja, vi kan bile herfra. Vi kan bile herfra, for de har sniper. Vi kan stikke til... her er det mushrooms, da. Jeg klarer å få 50 herfra, tror jeg. Ja, det tror jeg. Åh, det har vært folk her. De er i mansion. Hæ? Er det? Jo, det er det. De er bak der. Der er dem, ja. Ser dem. Kom med meg. Dette er highground, det. Han er grappler. Kaffe 100. Det er trap inni her. Vær forsiktig, jeg traff en 100 i hvert fall. Han skilder. Der er du den. Bra, Ben. Blå takk her. Grappler kan jeg faktisk ta med, ass. Gjør det. Og så er jeg skaren. Sånn! Da kan jeg fortsette å farme. Let's go! Lydelig. Da tok du meg igjen med kills, da. Nei, ikke enda. Det er 3-3. Ja, du har tatt meg igjen, da. Det var veldig mye solo du, ass. Hva skjer? Ja, var det. Han var solo, han også. Hva skjer? Vi skulle gjerne hatt noe explosives, da, sverke. Oi, jeg så et skudd. Hæ, hvor? Det var der. Hva, hvor? Ved riftene. Ok. Man blir skutt på fra et eller annet sted. Ja, fra toppen 195. Å, Gud. Nemlig. Nå er vi der. Da er vi på samme sted som vi var i USA. Ja, vi var det. Der er han med ballong. Han er noob. Jeg vet ikke om han vet hvordan han fjerner. Hva er det han driver med? Bare pass på han på toppen, da. Ok, han er low. Legit. Legit low, eller Lloyd low? Hvorfor tar vi den ikke? Jeg kommer rett og slett. Det der var krisa, sant? Det der var ikke liksom. Quad launcher her. Åh! Det er en buss! Hæ? What? Jeg er skott så fælt, så jeg klarte ikke å treffe. Det var en busk. En flyvende busk. Herre. Oi, du mistet masse da, men. Jeg vet det. Å, de fighter oppå der. Skal vi gå av third? Nei, ikke third party. Ikke third party, det tror jeg. Vi må bare finne litt mer healing igjen. Kom deg inn her, med meg. Vi går ned her igjen. Nei, vi går her, for her har vi ikke luta. Ja. Jeg fant board også. Jeg bare boarder, jeg. Vær forsiktig. De fighter med noe som er rett ved oss, jo. Nå kommer hoppene bort ved her nå. Hva? Hvor? Der, ja! Gå sammen med meg. Let's go, baby. Bare pass på toppen, holdt jeg må si. Men der var det jo ingen, så... Jeg må bare komme meg inn, ja. Jeg rikker ikke å skyde, eller? Jeg har 5 minis. Jeg har 8 minis. Fint. We good. We Gucci. Skal jeg ta launchpad? Nei, det går bra. Ikke launch. Ja, men jeg har 3 launchpads. Ah, ja, ok. Launch. Nei, ikke vis deg. Og det er liksom så... Det er piker. Ser du den? Hvor? Til venstre. 300. Å,
Hvordan var ikke det der treff? Ok, bare gjem deg litt nå, for nå vet jeg hvor det er. Vi har det her etter. Har du bål? Du har bål, jo. Jeg har bål. Jeg var under bakken, da. Vi har det her. Det tre teams, inkludert oss. We got this. Der ser du dem. Så close. Nei, det var ikke på lag, det der to. Fighter ikke det, ja? Ja, han faller nå. Herpa tårnet. Han mistet masse liv. Jeg låser meg det bort. Jeg ikke på lag, jo. Nei, det var det. Mente jeg også. Han var god. Svett nerd, altså. Jeg lagt merke til at han klappet. Han var decent. Han var dritgod. Han var ekstremt god. Han launcher etter deg. Here he comes! Åh, det var det! Han var god, ass. Tror ikke jeg klarer det her jeg har det, bro. Kanskje han fokuserer på den andre? Han lar seg på den andre. Der er på siden av deg! Dette er solobil. Nei, bare la de fighte. Dette er solo, dette er det du er vant til å spille. Ah, creepy situasjon altså. Ja. Prøv å gå inn i sirkelen. Nei. Gå inn i sirkelen, sånn at de blir på hverandre. Har du en launchpad til? Nei. Baby. Er det Bright Bomber som er igjen? Hater du sånn, det er så irriterende! Er det? Bra spilt, bra spilt! Hvem var den duden der liksom? Han var god, ass! Han var skikkelig god.